Klar, ferdig, gå! Hva egentlig livsglede, og hvordan får vi det? Etter å ha vært på Ørne sykehjem i dag og sett disse herlige ungene i aksjon, så jeg ikke i tvil. Møtet mellom generasjoner lysglimt som setter spor hos liten og stor. Fjøshaugen barnehage nå blitt en livsgledebarnehage, og i dag var aller første besøk på sykehjemmet. Dit skal de gå fast en fredag i måneden for å besøke beboerne og finne på hyggelige ting i lag med dem. I dag hadde ungene med seg ballonger som de skrev navnet sitt på og delte ut. God morgen alle sammen, god morgen far og mor, god morgen lille søster, god morgen storebror. Du så flink? Ja, da sier du veldig flink og stor.